markerer en utgang. Legg merke til at den nærmeste nødutgang kan være plassert bak. Nå er Johan nervøs. Det er første gang han skal fly, så han har slitt litt. Det er første gang han flyr. Ja. Det er første gang han er ute for Finnmark. Jeg kjørte reinstyr ned. Kjørte reinstyr ned i Oslo senter? Jeg er med i rundt Sinsen-området. Ja, det er det helvete under det. Hvordan føler du det nå? Full? Full, ja. Full, ja. Full av faen. Men det som er så rart, her har vi en for Finnmark, og så har vi en tell for Finnmark her. Same. Det blir litt sånn intern konkurranse med oss da, egentlig. Hva sier? Det blir litt sånn intern konkurranse med oss. Ja. Men uansett da vi gjør, så vi unnskyld ikke begge til å gå på skole i Finnmark. Ja, ja. Hvem som er den beste finnmarkingen her, hæ? Ja, nå det da. Samen ruler. Det gjøres slik. Men Mikko, hvor samisk er egentlig du? Det lurer jeg på. Det er ikke black power, det samer 50%. 50%? Daven, det er mye. Hvor mye samer er det i deg, Johan? Null. Daven, det er lite. Sucker!